på Fredriksson, Obos-liga start nærmer seg med stormskritt på søndag, sparkes det I gang. Hvordan ser det ut nå inn mot seriestart? Det ser ganske bra ut. Vi har fått gjennomført en bra vinter med mye trening, og vi har jo hatt OK progresjon i måten vi spiller på. Så det er jo en av våre hovedmålsetningene å kunne utvikle spillet vårt. Og da kommer også resultatene, så jeg ganske pålitelig når vi går mot seriestart. Det en lang oppkjøring, gode resultater, brukbare prestasjoner. Hva annerledes nå inn mot seriestart, og blir det godt nå å komme I gang og sparke og kjempe om poeng? Det selvfølgelig den psykiske biten forandres jo totalt når man begynner å spille om poeng. Så resultaten I vinter har jo egentlig ingenting å si. Så det nå det måles hvem som I form og hvem ikke, men ja, det psykisk så veldig mange spillere da litt mer på likevel når serien starter, og da må vi også klare å heve oss. Med moro nå etter en lang oppkjøring og komme I gang og da kjempe om 3 poeng og forhåpentligvis starte med en god match mot oss nå. Ja, klart det veldig morsomt å starte sesongen. Så vi I Norge vant til en lang oppkjøring, men den er ganske lang. Så nå begynner gresset bli litt grønnere her på Hjemslund også, så vi gleder oss veldig.